Da skal vi se på et siste eksempel for bruk av den betingede sannsynlighet og multiplikasjonssetninger for betingede sannsynlighet. Anta at en åme står tilfeldig punkt i sekskanten som vist på figuren. Så vi har sekskanter, men legg merke til at vi har 7 punkter, for vi har også punkt G i midten. Det er dermed en 1/7 sjanse for at åmen for eksempel starter i punkt D, eller B, eller E, og så videre. Hvert minutt så går åmen fra et punkt til et annet. Så når det har gått et minutt, så velger han å gå til et av punktene som er hosliggende. Så hvert hosliggende punkt er like sannsynlig å bli valgt. Så for eksempel hvis han står i punkt B her, så er det 1/3 sjanse for å gå den veien, 1/3 sjanse for at den går den veien, og 1/3 sjanse for at den går den veien. Og vi spør, hva er sannsynligheten for at åmen havner i punkt A etter 2 minutter eller mindre? Og denne oppgaven må vi bruke en snedig måte å bruke multiplikasjonssetninger på. La oss først definere A2 som åmen havner i punkt A etter 2 minutter eller mindre. Ikke sant? Og så definerer vi utgangspunktene våre. A for eksempel. Åmen starter i punkt A. Sant? Eller B. Åmen starter i punkt B. Og så videre helt til G, hvor da åmen starter i punkt G. Sånn. Legg nå merke til at denne her er en form for symmetri. Så det er nok å se på den øvre halvdelen her. Siden E og C kan sies å være symmetriske, og F og B kan være symmetriske. Så om man starter i F, så er det samme sannsynligheten for at den havner i A, som om man starter i B. Da kan vi definere S. Ikke S, men A2 da, som har vi definert. Sånn. Så, P av A2, hva er det for noe? Jo, først så er det da P av A, ikke sant? Da starter jeg punkt A, da har den havnet der. Eller P av, at den starter i punkt P av B, men da må han havne i A, så det er da A2 gitt at han startet i punkt B. Det var da, hvis den startet i B, så er det C, P av, skal faktisk, sånn, pluss P av C, havner i A2 under 2 minutter, gitt at den startet i C, så da, hvis den startet her, pluss P av D, ganger P av A2, gitt at den startet i punkt D. Og den siste, P av G, gitt at den, og sannsynlig at den havner i A2, gitt G. Legg merke til at nå har vi tatt, da har vi tatt ditt øverste, mens E og F er lik C og B. Så da kan vi ta 2 ganger C og 2 ganger B. Det kan vi bruke via symmetri. Vi ser at det er nødt til å være sånn. Så det vi skal regne ut nå er da disse betingede sannsynlighetene her. P av A2. Gitt B for eksempel. Så hvis den står her, så kan han først gå en vei. Det er den veien der. Den er 1/3. Eller så går den ganger den. Det er 1/3 ganger 1/6. Så det var den. PA2 gitt C derimot. Da er det den veien og den veien, eller den veien og den veien. Og det er 1/3 der og 1/3 der. Så det er da 1/3 ganger 1/3, for det er 1/3 der også. Pluss 1/3 ganger 1/6. Dette her er, hvis vi nå ganger med 6 opp og nede på den første der, så får vi 6 blir 7/18. Den her er 9, det blir 3 pluss
9 blir 2 pluss 1 er 3 attendel. Sånn. PA2 gitt D, derimot. Det er bare en vei, det er den der, og det er en tredjedel på første, og en sjettedel på andre. Sånn. Så det er da en attendel. Hvis vi nå står i G, da vi der, det er da, enten så går vi den veien, det er da en sjettedel, pluss, eller så går vi en opp og en ned, det er en tredjedel, gange en tredjedel. Eller så går vi en ned og en opp, som er en tredjedel, gange en tredjedel, sånn. Hvis vi nå setter den på attendelen, så blir det to attendeler, pluss, nei det blir tre, tre attendeler, pluss to attendeler, pluss to attendeler. Tre pluss to pluss to er sju attendeler. Og nå er vi i stand til å regne ut hele greia, PA2, ved hjelp av multiplikasjonssetninger, brukt mange ganger. P av A, det er en sjudel, det husker vi, pluss, og så er det 2 da, gange P av PB, som er en sjudel, gange den, som var 7/18, pluss 2 PC, som er en sjudel, gange PA2 gitt PC, A2 gitt C, det er 3/18, eller det da, en sjudel gange en attendel. Eller den siste, G, en sjudel der også, gange sju attendeler. Sånn. Hva får vi? Jo, la oss slå alt sammen på sju attendeler. Da får vi den 18, 7 gange attendeler, pluss 2 gange 7 er 14 da, 7 attendeler, pluss, pluss en sjudel gange attendel, det blir en sju gange attendel da. Sorry, det skal stå en sjettedel der. Fordi at det er en sjettedel ned den veien der, og så er det en sjettedel den veien opp der. Sånn skal det stå en sjettedel. Så det blir ikke to attendel, det blir en attendel, det blir en attendel, så blir det fem attendeler der. Det var en liten feil. Så det blir pluss fem, sju ganger attendeler. Sånn. Hvis vi nå regner ut det vi får her, så får vi 18 pluss 14, en, to, tre, fire, fem. En, to, tre, jeg hopper over enig. 18 pluss 14 pluss, den der har jeg glemt, så det var pluss 6. 7 attendeler, sånn. Nå kan vi summere dem alle sammen, så det blir 20, 28, 39, 44. Gange 7 attendeler, men 44, det kan vi dele på 2 da. Så får vi da 22, og så 18 delt på 2 er 9, så det blir 7 ganger 9, som er da lik 22, 63 deler, som er svaret. Så her ser dere hvordan vi bruker multiplikasjonssetninger ganske kraftig for å komme oss frem til sannsynligheten for at Åmen skal havne i punkt A etter minst, eller etter maks 2 minutter.